in. Det var ikke sånn jeg så for meg at det kom til ennå. Så for meg liksom bare framhjulet rett I tre nummer to, og Martin hengende setter pungen I styret. Nei, den ikke noe farlig. Det sånn et bil vi kjører rundt. Thank you.
Ja. Kjøre ut opp der, ut på veien, og så tar vi den brune I stedet. Ja, jeg vet faktisk ikke hvordan det ser på den. Ja. Trafikkfrykt, da får jeg fant deg til siden.